Som alle har fått med seg, så har jo Kjetil blitt morfar. Ja. Så har vi i spillegruppa en liten gave. Vi har ikke så mye å rutte med, for vi prøver å få en ny kontrakt til en Ole Sæter, og han krever litt. Men Jeppe, kan du komme opp her? Yes. Ha prøvd på selv, da vet han på seg. Hvorfor? Fryktig nå, så drar jeg inn 3 dagene. Vi har free 17th and 18th of May. But the 17th is mandatory. Yes, obligatorisk. Yeah. To walk in in the ja. På norsk. Det skriver det bra, Røyka. Vi har treningsfri 17. mai, men vi skal gå i tog. And it's you are here in the 17th. Yeah. You have to go in your best suit and walk through the streets. Crystal, you did now. You didn't do it. You are not here. No, so Sam, you were here. You know it. Talk with Sam. You know what it is. But there's no training, and the 18th is also free. So don't go away from the town. It's a nice day, Sam. Be ready. That was it. Okay. Det er gratis. Ja, nei, det er lett den som blir ferdig med det. Ja, jeg skjønner. Det blir noen egne unger. Bekymringer. Det blir sånn når det er egne unger. Nei da, bra. Vi hilser fra Herta, snakket med Morøst. Pal Dahlberg igjen. Ok, bra nå. Ja, Mia skal ha på seg den her. Skitefull... 17. mai er obligatorisk. Ja, jeg sa ikke det, jeg spurte hva det heter. Dere prater om meg og engelsk. Jo, men da er det borgertog på engelsk, da. Den er... Citizen train. Ja, det er liksom bedre å bare si det, for da skjønner alle hva du mener. Ja, ja. Ja, du likte den i front of the shoes. Men det sa jeg på forhånd, da. Hva er det for kampen nå? Var du der, da? Ja, ja, ja. You have to be in front of the shoes. Framme i skoene. Ja, ja. Jaden satt sånn. Jeg sa det på forhånd. Nå kommer Geir engelsken, sier. Nei, så da prøver jeg ikke, ja. Don't sell the skin before the bear is shot, nei. Nei, fy faen. Mye rart, altså. Han kompis av meg som sendt melding til meg. Mer Broholm i innsiden. Hvem da? Sier ikke jeg med kamera her. Trane? Nei. Han spiller fotball. På høyt nivå? Ja. Høyere enn deg, ja. Det er det vel... Ja, om da. Du har jo bare én venn som gjør det. Så skal liksom bli... Du spiller høyere enn oss? Ja. En italiensk. Et italiensk innslag, ja. Jeg vil ha litt mer Broholm-innslag på innsiden. Det skjønner jeg. Det kan vi fikse. Det här håller inte. Han spelar igenom och stämmer ball nästan hela tiden. Vi har ingen intensitet när vi får tak i ballen, sen borta med en gång. Vad är problemet? Problemet i den kampen här blir ju den ene gången vi mister den, så blir vi löpande 5 minuter uppe. Och så klarar vi inte att gå för långt direkt. Det er vanskelig å gå fra lat til høyt når vi ikke har intensitet. Ja, det er jo. Ja. Altså, da må vi, når vi bestemmer oss, så må det være fullt trøkk i det vi gjør. Altså, hvis ikke så blir det spilt av banen mot det her. Jeg kan prøve å gå litt høyere og litt bredere. Ja, nå prøver vi en runde til. Hvis det fungerer, så prøver vi 3-4-3 også. Vi har begge to i tankene. Så dette her, sånn som dette her, det holder ikke. Vil du kjøre noe? Ja, kom an, kom an. It's important to know this is practicing.
team is not picked. So every day, perform. A pink team was good, black was not. It's a long season. We're gonna rotate the starting 11 from week to week. We're gonna play a lot of matches. So keep pushing today. Pink team, really good. Black, not. So we have 2 days now to find the right starting 11 for Sunday. Everybody is a possibility, so you know that. So prepare well. We need to lift us. Men poenget at vi har litt trykk i oss. Tror du det? Så gjør vi oss. Du vet jo hvordan det tøft hvis du ligger 5 minutter uten å være borte i ball. Og så når vi får den, så mister vi den. Og det er det jeg synes av og til vi gjør nå. For at vi skal gå for verdens beste inn i bakrom, og så mister vi den. Og så er alle tenker sånn, åh. Du får meg bli mye flinkere der. Altså, de kommer ikke til et skudd. Vi har jo mer farligheter enn dem, men de har jo 80-20 i posisjonen. Og det er jo derfor du sitter med følelsen av hva faen det som skjer, for det har vært solid. Men du må jo være bedre på å se Norge over. Ja, og så må jo motsatt, når vi spiller en motsatt ving, må jo vite når den kan ligge litt høyere på stopper, og når den skal legge seg helt ned. Men det sliter vi med. Ikke tur. Gjør det enkelt. Kom igjen, gutta. Stille krav til oss selv. Jeg har aldri fått noe gratis i fotball. Vi må ut og gjøre jobben her. Så må vi opp med intensiteten fra det vi har holdt på med i uka, sant? Klar du? Ja. Det var jeg. Kan du det for deg? Hæ? Ja. Blir du ikke her? Ja. Var det der på mandag? Ja. Ja. Det var jeg også. Ja, var det? Så du meg ikke? Det var det, ja. Sandefjord kan ikke komme hit og liksom ha haka høyere opp enn oss, altså. Det går bare ikke an. Så nå må vi ut i andre omgangen, begynne på nytt. Og vi har lang tid. Vi må ikke score i første minuttet. Vi har god tid. Prøv å bygge opp et visst press. De har en haug med gule kort i laget sitt. Vær litt smart der, rundt der. Utfordre dem. Carlo, bekken, han har gul kort. Han på midtbanen har gul kort. Han høyre bekken og venstre bekken har gul, altså begge. Gå på dem. Utfordre dem. Du og Tobias, så jag de tre foran til å gå opp og presse. Så kommer Eddie inn for Adrian på siden der.
First of all, we played like we trained this week, and it's not good enough, of course, but we are trying and we are fighting, and we get a point. That's a good character. And new week now, get things in order to next game. Sometimes it's strange days, maybe, not only maybe, we have to look at ourselves, also in this room. Coaching staff, how we were prepared, because we haven't been good in training this week at all. We're training tomorrow, and then we are building up, and we're going to play a better game next weekend. Thank you very much. Ok, da tipper vi, og når vi sier, når vi sier rett, så må du si ja. Avtale? Ok, ett år. To år. To. Tre. Tre tatt. Fire. Fem. Yes! Kan du skrive det med æ eller æ? Det har vi lurt på lenge nå. Ja, det blir nok i, vet du. Det såpass inngrodd at det vanskelig å kutte ut den. Og så ser du en tøffing av boksehandskap. Hva var det du heter igjen da? Aron. Hva skulle navnet mitt da? Det er veldig greit. Leo heter jeg. Kjæresten? Jeg har hatten. Hva tror du kjæresten sier da, hvis det er så mange? Jeg vet ikke det. Jeg tror det. Hva heter du da? Kasper? Du heter det. Emilie. Kasper. Magen og drikk fra springen, så tror du det. Men hørte du ikke Adrian skulle si det på engelsk? You know you can drink the water from the spring here? Det er fint. Takk godt. Da sier du ikke det. Så er det geiten som sa det. Du kan jo faktisk si det. Ja, men da får jeg fatte den. Du kan jo faktisk si det. Er det jo fos? Kan jeg? Spring water. Is the gas we go? Simon det? Ja. Men det? Wow! Jeg ble lettere gjort for en 10 stykker ned! Spring? Nei, ikke kom og ødelegg da. Hva sier spring? Det er bare ærlig, du kan ikke si spring. Sier man ikke bare tap water? Nei.
Spicy spring water. Det litt internasjonalt, så vet du at spring water. Det går an. Det ikke feil, i hvert fall. Takk, Bull! Men kan du si spring water from the spring? Nei, you can drink from the spring side. Skal jeg være helt ærlig, så du vet at jeg liker å ta Adrian, men du kan faktisk si det. Ja, men kan du si from the spring? Spring water, ja. Du kan, ja. Så you can drink from the spring in Norway. Skjønt hva han mente, liksom. Ja, det står water from a spring as opposed to river water or rain water. Så det ikke... Ja! Så du drikker... Så da hadde du ment at du skulle drikke fra en elv da? Da kan du gjøre det i Norge! Hæ? Da kan du gjøre det i Norge! Leon, nå tar du... Det er så spørsmål her, altså. Drikker fra elva, eller? Ja. Altså, hvis du får... Fra elva, eller... Eller regnvann. Det er som spring water, så skjønner jeg hva du mener. Eller regnvann. Eller regnvann. Ring, ring, ring. Det sa jeg, det sa. You can drink from the spring in Norway. Så du mente egentlig at du kan drikke fra elva? Det kan man. Det kan man, men ja, du kan drikke fra elva. Fra bakken. Det kan man også. Derfor har jeg fått vondt i magen at du drikker fra elva. You were talking about that one. No, you don't know that. Why would you tell Jaden you can drink from a river or a mountain runoff? Because maybe you can't in Canada. Maybe you can't in Canada. You can. So I'm just telling him. I'm just trying to help him. So Jaden, no one on the team is helping. He's going. He's going. So the river that he's on, he can drink out of that. So answer me on this. Who's helping? That's why he's having a stomach. That's why he's having stomach. Who's helping the foreigners the most? I don't know. Me. Doesn't sound like it. Yeah. You're telling Jaden drink bad water. You're gonna get him sick. You take Helton Nilsen, the deep midfielder. So Agon and Jaden is pressing the central defenders. The Crystal drops down, take out Marcus and Santeri, the two other ones. Go, go, go! Use me, use me! Marius! Han må svekke til bak seg! Han må vi unngå. Han får vende alle inn bak. Det blir trend. Vi skal ikke ha den kontrollen. To win games like today, I talk about team effort, but also from everyone, every player. Look what Alan is doing here. That saved us probably for a goal. It's 5-2. He's running back. To win big games, that is the desire we need. And if we can have that, everybody, we will have no problem. So go out now at 6:00. Enjoy, show ourselves, and be ready. Good luck with the match. Come on! Come on! Come on! Jeg spør om det er noe flere, om det er de to byttene, eller det krepset? Ja, det er bestemt da. Ja, ja. Så skjønner du, det er egentlig ikke noe... Også, unngå de der balltapene når vi er på vei fram, så de får kontra på oss. Det er drepen, og så må vi være tightere i forsvarsspillet vårt enn du lavt.
Vi må skyve tøffere ut i sidekorridoren. Vi stopper opp, så vi får for gode betingelser der. Ja, og så må Kristall komme seg ned. Ja. Og det høye presset, det bra, da. Don't give up. We are creating chances. It's the best we have done in this season, offensively. We make two changes, because we need fresh legs. Jaden goes out, Sverre is playing in his position, Hagen is going out, and Oscar is coming in there. It's nothing about you have been bad, but I want fresh players who can run with speed in the second half. It's important to stay together now, boys. Stay together. Just accept that they're better than us at the moment. They've been playing football together for 1.5 years now. They started last year with their first games in the level under us. And they've been having confidence by winning game after game after game, so it's okay. Today we lost for a better opponent. No problem. Now it's Vålerenga. Yes, sir. Er du klar? Jeg er klar. Jeg husker jo veldig godt da jeg var liten, så var det var alltid en fotball i nærheten. Pappa var veldig Rosenborg-supporter, så jeg har mye minne av at pappa sitter og roper i sofaen når Rosenborg skårer og så videre, og når de ikke skårer. Så Rosenborg var veldig, det var en veldig stor del av hverdagen hjem. Klippet seg litt i armen om han fikk sin debut i Tippeliga. Når Reitan starter for Rosenborg i Tippeliga for første gang, skårer mål. Hvordan oppleves dette her? Nei, det er alt for tett inn på kampen til å spørre meg om det. Jeg må få det her på avstand, tror jeg. Det var helt vilt. Så jeg husker, jeg synes det var veldig stas å dra på trening. Jeg synes det var veldig stas å møte spillere. Jeg husker jo at jeg har møtt Per og Tetti og guttene her. Så Rosenborg var livet, liksom. Jeg husker det. Var på banen i Klæbu og hadde med Rosenborg-drakt og så for meg at jeg spilte på Lerkendal. Og så når jeg fikk, det husker jeg faktisk, jeg fikk en ball i julegave eller bursdagsgave. Og da husker jeg at jeg skulle ha pappa til å pumpe den opp, sånn som Rosenborg-spilleren hadde. Så det er veldig definerende for hvordan jeg var så liten gutt, synes jeg. Jeg er gammel, skal vi vinne. Da må folk stå frem. Får ikke gjort noe med første gangen. Vi trenger folk som står frem. Du må ville ha ball som du står der. Du må tørre. Ja, du må spille. Det er nødt til å få ned ballen og spille. Bruk backhand. Masse plass. Forholdet mitt til Rosenborg i dag, for eksempel, det er jo litt todelt. For at på ene siden så er det jo jobb. På andre siden så er det jo også et brennende ønske om at Rosenborg skal være best. Som det har vært i mange år. Så det er litt utfordrende
Når vi har to dårlige matcher på en uke, sånn som nå, så går det veldig inn på meg. Og ja, det kan fort bli veldig svart. Altså, visjonen vår hver eneste gang vi går ut på Lerkendal er at vi skal ut og angripe. Og det er ingen inni den garderoben som sitter med en følelse av at vi ikke skal få det til. Fordi vi trener på det og føler at det er ganske små detaljer som skal til før det klaffer. Men nå har vi hatt to hjemmekamper spesielt, hvor det har vært for dårlig. Og følelsen utpå der da blir veldig sånn... Det er fort gjort at det blir frustrasjon. Da. Der det kanskje spesielt også var med i fjor, der vi skåret 2 og 3 mål i hver match. Hadde vi følte oss alltid veldig trygge på at vi kom til å score mål. Så har det nå blitt litt sånn at vi nesten, altså, det kan komme inn en følelse av at du ikke tror at du skal score mål, og da, det er farlig. Så, nei, det er veldig utfordrende, og vi jobber med det hele gjengen, hele tiden, og prøver selvfølgelig å skape mest mulig hver eneste gang vi spiller. Det er jo ikke først og fremst i form av skårede mål jeg kan bidra, for det er ikke min styrke, men jeg prøver definitivt å hjelpe alle sammen og være leder på min måte. Og så er ikke jeg leder på samme måte som André eller Markus, men jeg føler ansvar for at ingen av oss mest etablerte gjemmer seg i hvert fall. Og det tror jeg er veldig viktig i en sånn tid som vi står i nå, at vi trenger folk som står frem, og vi trenger karakterer som viser at det ikke er farlig. Vi detter lasset ut av et annet gang, altså. Vi har jo trøbbel i midtperioden i første gang, men i andre gang så er det bra klart bedre enn oss. Virker piggere og raskere og mer precis og kommer ut av alle trange situasjoner med ballen, mens vi roter den bort. Vi blir jagende setter og blir liksom, kreftene våre blir bare sugt sakte, men sikkert ut av oss. Så, ja. Jeg tror ikke vi er dårlig trent altså, til det, men det er destruktivt opp i huvudet å springe etter mot sammen så lenge. Jeg tror ikke vi skal i dag bare positive ting til det. Vi har plukket ut bare positive opplevelser der vi skaper litt sjanser og der vi gjør gode ting. Null på missa og alt dette greier. Det kan du ta en og en. Det blir jo litt misråd i måte å ikke score. Ja. Jo, men her... Det er jo gode angrep og gode tilløp da. Det er potensialet i det vi gjør. Ja, vi skapte mer i går enn vi gjort i noen av de første kampene. I går har vi noen store sjanser også. Skriv på tavla. Ja. Kan du skrive opp saken over? Vi er på samme sted som i fjor. Ja. Og vi er i fjor. Vi vet hvordan det utviklet seg. Ja. Og det er den reisen vi skal ha nå. Ja. Vi trenger ikke å grave oss ned. Ja. Vi hoppet over igjen på Laos. Ja. Og ser bra og spiller på alt og skriver at han trener. Kjennes veldig, ja. Kjennes veldig bra. Han hadde jo en sinnssyk kamp i Bodø for hverandre. Ja. Mm. Han står jo og spør det. Ja. Mm. Så det er jo godt tegn. Ja, det er litt sånn. Men der var jo liksom vi har vært lenge ut, og dere må vei litt for og imot. Ja, du ser jo gjennom treningsgruppa da, opp mot Bodø-kampen. Jeg tror vi må bare bite og sure apple og bestemme oss for en fast formasjon. Sånn spiller vi uansett nå fremover, i stedet for oss. Det får jo konsekvenser i laguttaket, for noen passer bedre i det enn det andre. Akkurat nå tror jeg det beste er å være stå i at vi spiller sånn uansett, og så jobber vi med det. I stedet for å switche litt. Og det er ikke lett, selvfølgelig. Vi leter at det skal henge sammen bedre. Kristian. That's not the way we do it. If you get touched, it's okay, I will defend you, but we are not trying to cheat. And I think you should all apologize for your behavior and your comments. It's, like I say, we don't accept that. You are young, you can learn of it and make sure that it doesn't happen again. You are a football player and you want to win in a fair way. We want to win in a fair way. So we don't like it, but like I say, today you have a good opportunity to say it was in the heat of the moment. You are frustrated after the game, of course.
it's nothing that you want to do, and the club doesn't like it, and your teammates doesn't like it, the coaches doesn't like it, and just talk out of it in a good way, and then it's finished. Don't stand today and try to defend it again. No, of course not. It was just, of course, after the game. Yeah, it's like, I'm just tired to listen to people that think I'm gonna die, because it was, when I got the ball, I was not thinking, okay, I'm gonna die. Just, I felt something, he came into like a little contact. Yeah, I understand. Yeah, but like I said, it was not like when I go and play, I'm not thinking about to get a penalty for diving or something, but it was just after the game, first training, mad, of course. Yeah. But yeah, just... So that used that opportunity to know to get it out of the world. Yeah. Don't just spin on it further. No. That's just, the smartest thing you can do. Of course, when I came home, well, I knew it was not the right thing to do. So, but... I did it, but of course I apologize. It's not my game. It's just in the moment. Do it this way. Yeah. And I know that, Christopher, I had to say what I said yesterday. I don't defend it. I don't like it. It's not the way we want to act. And I said also I'm going to talk to you this morning. I understand that. Mm. Of course you're not going to defend it. It's like no one has to defend it. I just have to apologize for what I said in the interview, because I think sometimes it's part of the game. It's like when it just happens. You think it's gonna kick you or something, and then it just happens. So, but yeah, of course, I think I just must have to apologize for the interview yesterday. More. Ah, it's nothing more. Just, it's out of the world. Just take it with the media and then it's finished. Akkurat nå så sliter vi og fælt med å etterleve det vi klarte i fjor med å score mye mål. Og
få løst på det. Klarte å få... Vi har jo vært på leit med å finne konstellasjoner som kan løfte oss gjennom det første nålet, ja, for du går ikke fra helt nede til helt opp dit på ett forsøk. Det gjør du ikke, så du må ta trinn da. Og det er jo den ene. Det andre er at du har prøvd å gi spilletid til ganske mange. Å få litt erfaring og opplevelse av å spille for en klubb som Rosenborg, det er nytt for en del av dem, og det er tøft for en del av dem, sånn sett. Så, men det viktigste er at du... Nå er du heldig da, på en måte. Jeg har jo holdt meg der i 40 år. Så det er jo ikke første gangen du får pryl fra stort sett de fleste. Så det er bare en vei ut av det, å sørge for at du blir bedre. Og kaste alt over bord, få panikk, miste huet. Det gjør det i alle fall garantert verre. Så det er viktig å beholde roen, men det er også viktig å være selvkritisk på det vi driver på med. Om det er noen små ting der som kan gi en positiv effekt først. Og så må du bygge på den for å komme det opp og frem. Presset i Rosenborg er jo mye større enn jeg har vært borti før. Det merker du jo. Du blir jo overrasket en del ganger, faktisk. Hvordan ting går, skyter i vei. Det er jo ikke så mange uker. Det er 2-3 uker siden vi var i Molde. Og tok det første poenget der på mange, eller første gang du ikke har tapt det på mange, mange år. Og gjør en bra bortekamp i det å kunne klare å kontrollere en veldig god motstander. Da trodde vi også at nå har vi tatt et steg utifra vinteren og treningskampene, at nå i dag tok vi et jafs. Men det, så langt så var det et engangstilfelle da. Så, men det går an å gjenskape det, og så får vi prøve å benytte det steget til å komme seg opp da. Når vi står igjen etter kampen mot Vålerenga, får egentlig kjeft da, av kjernen, det er sånn det føles, og da gjør det ordentlig vondt. Du har jo egentlig lyst til å bare springe inn i garderoben og gjemme deg, men du føler at du skylder supporterne, i hvert fall la dem få ut litt frustrasjon. Og du står der jo og deler frustrasjonen med dem, samtidig som du ja, føler skyld og du er flau, så det er et øyeblikk som jeg kommer til å huske veldig lenge, og som jeg selvfølgelig skulle ønske jeg var foruten. Men det var litt fint også, for da tror jeg på en måte at vi fikk samlet oss litt, og kanskje kommer vi styrka ut av det. Du lærer opp til å se etter muligheter, da. At du ser fremover, altså at du ikke gir opp. Det går litt ekstra faen i det når du står der med ryggen mot veggen. Og, ja, i stedet for å bli redd, så blir jeg heller aggressiv andre veien på en måte. Altså, jeg tør å ta steget frem. Da. Det er, livet er kanskje litt i min oppvekst og natur, og at jeg har vært opplært å ta ansvar. Jeg skal i hvert fall ikke hjemme meg. Jeg stiller opp. Og hvis du klarer å få det til å smitte, selvfølgelig, så... Tro kan velte fjell, det kommer å si. Så det fjellet oppe i Bodø er ikke så stort.